Siste band ut i denne serien om gamle 60-tallsgrupper er Purple fra Ålesund. Når vi ser bort ifra The Climbers, er nok Purple med headbass Einar Heen den gruppa som har høsta mest suksess utenfor Sunnmøre. Purple sin største bedrift var å få bli med i programmet Talent 71 i NRK, der de var plukka ut mellom over 400 innsendte bidrag. Purple ville satse på å komme ut i verden, og hadde lenge planlagt en turné til Bergen. Men samme dag de skulle dra, fikk de melding om at turnéen var avlyst. Hele byen visste om turnéplanene, og nå var gode råd dyre. De bestemte seg for likevel å dra på måfå, og lykkes i å få seg en spilljobb på restaurant Willy i Bergen, og berga dermed sitt gode navn og rykte. Og avisene i Hansastaden ga ålesundrene glimrende kritikker. Purple eksisterte fram til 1973, men dukka opp igjen noen år senere som en countryutgave. Purple, det er vel egentlig litt fjusk at de er med her i dag? Nei, det er overhodet ikke noe fjusk, nei. Vi begynte sent på 60-tallet. Så dere bikket inn på 60-tallet? Men du vet, Purple, det var ikke en gruppe, det var en institusjon. Så vi startet i 8-69, så smått det var. Og så fortsatt vi inn i 70-tallet. Og så hadde en lite, aldri så lite avbrekk. Og så startet Country Purple etter det igjen. Dere var vel også tur innom NRK? Ja, vi har vært mange plasser. Vi var i NRK, vi var, ja, vi var med i Talent 71, faktisk. Og vi var også med på, ja, vi var med på mye rart, i grunn. Du kan vel si at du er en institusjon i popmiljøet her, her i Ålesund, men vi har jo en institusjon stående her også, Veve. Du har vel spilt i de aller fleste bandene i byen? Merkelig nok så er kun ett orkester som ikke er her i dag, det er Reliefs, ellers så tror jeg har vært innom alle sammen. Så det var jo hektiske perioder gjennom hele 60-tallet. Og langt inn på 70-tallet så hadde jeg pause, og så begynte jeg på igjen, og så har jeg holdt på helt til nå. Hva så var det første band du spilte med? Herregud, Noisemakers, jeg tror det var vi heter. Vi hadde, jeg tror det var en gammel radio vi egentlig begynte med da. For alle trommeslagere så var du nærmest en sånn guru, du, på det stedet, og dette er du holdt ved like. Nei, guru og guru, jeg tror dette var helt tilfellig. At det, og på den tiden så var det kanskje veldig få musikere, spesielt trommiser, og så det kom nok ut av det. Alle drømte om å bli like god og slagverk som Veve. Ja, ingen har sagt at det er god, og jeg har aldri gått og sagt at det var god, men jeg har gjort mitt beste og noe mer kanskje for lange. Ok, det var i hvert fall hyggelig å høre på dere i kveld, begge to. Me and the love that used to be, I still remember you, my love. Oh, my heart won't believe that you have left me. I keep telling myself that it's true. I can get over anything you want, my love, but I can't get myself